Hallo, dette er den andre videoen om personlig økonomi. Her skal vi gå litt videre med flere detaljer om uttrekning av lønn og skatt enn i den første videoen. Her var det oss avsluttet forrige video med kort og veldig enkel oversikt over bruttolønn, hva det er for noe. Skattetrekket som blir trekt, og så nettolønnen som du sitter igjen med, som du faktisk får utbetalt. Vi så ser litt nærmere på noen detaljer i en sånn uttrekning. Alle arbeidstakere må betale litt av lønnen vår i pensjonstrekk. Det skal over tid bli penger som vi får tilbake når vi blir pensjonister. Så på en måte er det som å bli tvinget av lovverket til å spare litt hver måned. Og det er kanskje ikke så dumt. Fagforeningskontingent, det er også noe som må betale. De fleste er medlemmer av en sånn fagforening, for eksempel så er mange lærere medlemmer av Utdanningsforbundet. Og det med skal betales litt hver måned. Men siden det er noe vi skal betale, så hadde det vært ganske dumt å måtte betale skatt av det først, og deretter betale det. Det blir dumt. Blir det til at du betaler to ganger, og det er noe ganske urettferdig. Derfor så skal disse to her, personuttrekk og fagforeningskontingent, betales først av bruttolønna for å komme fram til trekkgrunnlaget. Og det er det skatten skal trekkes fra. Altså vi skal ikke betale skatt av dette her pensjonstrekk og fagforeningskontingent. Når de er trekt vekk, først, da sitter vi igjen med trekkgrunnlaget, og det er det som vi skal rekne ut skatten av. Hvis vi går tilbake på så her, den aller enkleste oppsettet, bruttolønn minus skatt, blir nettolønn. Så hvis vi putter inn disse to andre nå da, pensjonstrekk og fagforeningskontingent, da ser vi at de trekkes fra først, så setter vi igjen med et trekkgrunnlag. Og av det trekkgrunnlaget så blir skattetrekket da trekt. For å sette igjen med nettolønn. Hvis vi putter inn bare noen tal her som døme, så ser det sånn ut. Hvis du starter med bruttolønn på 35 000 for eksempel, blir det trekt litt grann disse to her. Det er ikke mye det snakker om, men det er litt. Sett igjen med trekkgrunnlaget som er litt mindre enn bruttolønner da. Trekk til skatt, ca. 30% tar vel, eller der omkring. En tredjedel kanskje. Så setter du den med nettolønner. Her har jeg tatt et utklipp fra min egen lønnslipp. Og da ser vi oss linje for linje her. Brutto utbetalt er bruttolønner. Og så blir det trekt pensjonstrekk. Og Utdanningsforbundet, det er min fagforening da. Den blir trekt. Og så på neste linje kommer da skattetrekk. Og her ser vi at trekkgrunnlaget, det står ikke på en egen linje. Det blir det neste her da. Det består bare imellom her. For å vise at da skattetrekket, det blir trekt på grunnlag av dette trekkgrunnlaget som står her. Jeg har visket ut litt tal, for dere trenger ikke å vite nøyaktig hvor mye jeg tjener. Her ser dere også at det står TAB 7123. Det er da et sånt tabelltrekk det snakker om. Netto lønn står nederst. Så sånn ser en ekte lønnslipp ut. Ganske likt det som står i boka. Det var det for denne videoen. I den neste så skal jeg vise to forskjellige måter å rekne ut skatt på.